Hei, alle sammen. Velkommen til årets siste live. Vi skal snakke om det gode liv. I dag vi skal Der fikk jeg meg selv eko, da vet vi at vi på, fantastisk. Veldig gjerne rop et hei og hallo i kommentarfeltet, og fortell meg gjerne hva du holder på med, eller hvor du henne, hva enn du ønsker å dele. I dag så er jeg ikke på skjerm. I dag får dere en liten presentasjon. Jeg kjente på det at jeg hadde bare lyst til å ha stemme i dag. Litt sånn radio-feeling, litt podcast-feeling i dag. Så da kan dere bare slappe av. Noen av dere har fått PDF-en. Det er ikke så farlig. Du trenger ikke å ha den. Det er veldig, veldig enkelt. Men jeg vil at de som ønsker å ha den kunne ha det med seg. Fantastisk. Her tikker det inn mange. Hei til Kristin, Arvid, Karina, Ann-Kristin, Amar, Mona, Kirsten, Eva, Birgitte, Laila, Arne, hei, god kveld, Anne, Kari Mette, Anne Gro, Bente, Elfrid, Siv, Janne, Annelise, Anne-Merete, her tikker det mange folk inn. Fantastisk, herlig. Bodil med, Astrid med, Karina, Therese, Kristin. Nydelig, Annette. God førjulstid, alle sammen. Like måte. Inger i Spania, leve det gode liv. Hei, hei, alle sammen. Annette, hei til alle dere som tikker inn. Vi skal ha en koselig stund her sammen. Dette er min aller siste live, og jeg håper at jeg skal inspirere dere på denne dagen. Jeg skal veldig snart logge av i 14 dager, så da blir jeg ikke å se, hverken i romjula eller noen ting, så jeg hadde lyst til å inspirere dere litt, fordi jeg vet at ofte i romjula så kommer det tanker om 2019, så jeg hadde lyst til å kjøre på litt. Hei Inger, hei Trude, hei Eli, hei Gudvei, hei alle som tikker inn, og sier bare hjertelig, hjertelig velkommen til denne liven. Jeg håper at dere har noe godt i koppen eller i glasset, og kanskje har trillet dere inn i et pledd, eller sitter i en god stol, eller kanskje dere har med på øret, hva enn dere holder på med. Veldig gjerne del i kommentarfeltet hva du holder på med denne kvelden. I dag så skal vi snakke om den nye løsningen. Jeg har brukt dagen i dag, har jobbet ganske mye, men har brukt dagen også på å reflektere. Og har hatt faktisk noen aha-opplevelser i det jeg laget denne presentasjonen. Hei Astrid, hei Inger, hei Gerd, hei til alle sammen. Så fantastisk koselig å se at så mange med Bente, Inge-Lise, nydelig, nydelig. Del veldig gjerne liven videre hvis du føler for det, så setter jeg veldig stor pris på det, og skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har delt det. Veldig, veldig hyggelig. Den nye løsningen, hva er det for noe? Den nye løsningen. Jeg tror det at vi står foran noe veldig, veldig spesielt i 2019, så det er nok derfor jeg ønsker ikke å være på bildet i dag. Jeg ønsker å være i en spesiell modus, og noen av dere kan kanskje kjenne på det. Noen vil jo merke det når vi begynner å jobbe høyere opp i dimensjonene her, så vi skal jobbe oss litt opp i informasjonsnivået, i frekvensene i dag. Jeg mener det at i 2019 så vil det skje veldig mye spesielle ting. Vi vil få enorme endringer, tror jeg, i måten å leve på. Og også i det å oppnå nye ting på mye raskere måte. Og jeg tror at det vil være velkommen for veldig, veldig mange.
Hei igjen til alle dere som tykker det fantastisk at så mange med på denne torsdagskvelden. Det min aller siste live i år. Hei Berit, så koselig. Aileen, Joy, Ellen, Brita, Åsa, Sunnøve og Ingrid. Kjempekoselig. Da skal jeg bare si slutt å si hei. Jeg synes det er så hyggelig å se at så mange kommer inn. Fantastisk. Den nye løsningen, hva betyr det? Det betyr at vi vil kunne løse ting på en annen måte. Vi vil kunne løse livet vårt på en annen måte. Tror jeg. Jeg skal snakke om det i dag. Så tenk om du kunne leve i kjærlighet, i tillit, i flyt, i overflod og i frihet. Hva tenker dere om de ordene? Det er bare noen ord som jeg ramser opp, men hva tenker du når jeg sier det? Hva er det som dukker opp hos deg? Jeg blir veldig glad hvis vi kan ha en del delinger i kommentarfeltet. Jeg ser alle kommentarene som tikker inn her, og det er lettere å følge med kommentarene når jeg bare er på lyd, og ikke trenger å fokusere på kamera, så hadde jeg lyst til det i dag. Så jeg ser hver enkelt en som tikker inn. Når jeg sier det her, tenk om du kunne leve i kjærlighet, tillit, flyt, overflod, frihet. Altså alle de gode tingene som du kan ønske deg. Hva er det som dukker opp hos deg da? Hadde det vært fantastisk å leve på denne måten? At du visste at du hadde frihet. Mange ønsker frihet. Fred, sier Bodil. Sant? Tusen takk til dere som deler. Arvid og Ly-Kristine setter veldig pris på det. Sånn at flere kan få denne inspirasjonen i dag. Vi skal tune oss inn på det gode livet i dag. Indre ro, sier Ann-Kristin. Sant? Det å bare få lov å leve i overflod. Hva tenker dere der? Det å ha i overflod på kjærligheten din, overflod i helse, overflod i jobb og overflod i økonomien din. Arne sier det, alle mennesker strøm frihet, helt nydelig, indre ro, det blir nydelig. Hei til Rune, og ro, sier Lemrita, herlig. Så det hadde vært en endring i mitt liv, sier Anette, sant? Og denne, alt det her, har jeg lyst til å tune dere inn og guide dere inn på akkurat det vi skal snakke om, det gode liv. Og hatt det slik du ville i kjærlighet, helse, jobb og økonomi. Se på situasjonen din i dag, og du trenger ikke å dele noe, altså du trenger ikke å brette ut privatlivet ditt for å si det sånn. Tusen takk, Trude, for deling. Sett super mye pris på det. Hver gang jeg ser, så er det nye. Nå er vi 55, og plutselig var vi 66, sånn at vi er sikkert 77 veldig snart, altså. Det er fantastisk. Kanskje vi klarer å bli over 100 i kveld. Det hadde vært amazing. Så hvordan hadde det vært for deg om du virkelig hadde hatt det du ønsket deg? I alle de fire store som jeg kaller deg for. Tusen takk, Anette, og fordeling. Kjempedigg. Det er så fint hvis vi kan dele den inspirasjonen her, fordi at jeg tror vi er i et stort skifte. Takk, Ann-Kristin. Frihet rommer alle de tingene for meg, sier Anne Merete. Hvor mange kjenner igjen det som Anne Merete sier, at det er frihet? Legg et hjertetommel eller trykk et eller annet hvis dere er enige. Frihet rommer alle de tingene for meg, sier Anne Merete. Og jeg er helt enig. Det her handler om frihet. Det hadde vært amazing, sier Arvid. Sant? Det å kunne leve et fantastisk liv, det å kunne leve amazing, det å kjenne på roen og lykken og gleden, det å få lov å leve sånn som du mente å leve. Jeg tror ikke det er ment at vi skal slite og streve. La oss se litt større på det. Jeg tror det at den dagen når vi lærer oss å leve i kjærlighet, i overflod og i frihet, når vi lærer oss det her på en naturlig måte, så vil vi også skape fred i verden. Er det noen av dere som er enige med meg i det? Når vi lærer, når vi menneskene, sykdom vil forsvinne, tror jeg. Og jeg skal ikke bli noe halleluja-predikant, ikke det jeg mener. Men jeg har hatt mine sterke opplevelser, og i dag er en veldig, veldig spesiell dag for meg. Jeg skal dele litt av den om det ganske snart. Så kjenn på det, det å kunne leve på den måten. Og ha friheten i alle de fire store. Og også hatt energien til å gjøre alt du vil.
Noen kan nok kjenne på at de føler seg tappa i energi. Er det noen her som har opplevd det i år? Kanskje hadde lyst til å egentlig summere opp året litt. Det har vært tøffe tak for mange. Fullkomment, fullt og helt meningsfullt liv, sier Ann-Kristin, ikke sant? Fantastisk. Tusen takk for en nydelig engasjement i kommentarfeltet. Jeg blir så lykkelig av å se på det at dere er med. Det betyr så veldig mye for meg å se. Altså, det kan være et hjerte, en tommel, et lite hei, eller HF, high five, som vi bruker å si, eller bare en liten kommentar, hva som helst, eller en deling hvis du føler for det, fordi at jeg sitter her og bare har lyst til å inspirere og hjelpe så mange som mulig til å leve det gode liv, og det betyr veldig masse å få noe tilbake. Det er fantastisk. Tusen, tusen hjertelig alle sammen for det dere gir tilbake i de her livene. Og at dere også bringer det her videre til nye mennesker som kan få denne inspirasjonen, transformasjonen. Hvor mange av dere er det her som har strevd med lite energi det her året? Som har opplevd det at man kanskje har følt seg tappa, man har gått på en smell, man har gått i kjelleren, man har vært deprimert. Man har ikke fått den overfloden selv om man føler at man har tatt action. Og man har kjent på det å ha lite energi. Kanskje noen har strevd med helsa si, eller ikke hatt den kjærligheten som man ønsker. Bare det å kjenne at det har vært vanskelig. Og når vi er inne på det å kunne kjenne på det vanskelige i oss, sant? Det å kjenne at ting har vært tøft. Jeg har også opplevd det, og jeg vet at mange andre har opplevd det samme, og spesielt noen, en del har opplevd det spesielt i år, at det har vært veldig, veldig vanskelig, at det har vært tøffe tak. Vi har fått noen overraskelser, folk har følt at de har tatt action, men har likevel ikke klart det. Sant? Det er flere som kjenner seg igjen. Det har gått de her tunge stiene. Og det jeg har lyst til å si til dere, at jeg mener at det er lys i tunnelen. Joyce i 2018 har vært ekstremt energikrevende. Hvor mange kjenner det igjen? Liten tommel opp. Det er mange som har opplevd det, at man virkelig har gått, og man har tråkket, og man har strevd, og det har vært tunge tak, og du kjenner at du har plutselig har du klart, og så har du ikke klart det likevel, sant? Her er flere som har kjent på det. Berg- og dalbaneenergi, opplevde det i våres og sommer. Det er jo fantastisk å få energi, fred i hele verden for alle, sier Ingeline, sant? Det er mange overraskelser, uønsket retning, kjent på lite energi, og det er tøft, sier Bente, ikke sant? Det er mange som har kjent på det. Og da har jeg lyst til, for jeg liker å kalle en spade for en spade, og være litt brutal, og at vi skal kjenne på at det finnes noe som er annerledes. Så jeg har lyst nå at du, hvis du har kjent på at det har vært vanskelig, så til at jeg kjenner litt på den energien, og at det var tungt, og at det skal være et lys i tunnelen der, at det skal bli en endring nå i 2019. Faktisk så vil den endringen komme i romhjula for mange, tror jeg. Det var derfor jeg ville gå på før jeg går av, for jeg skal ta meg 14 dager helt av. Og være på mitt garn, mitt nye senter og hytte og rekreasjonssted. Men hvis du ser på livet ditt nå og kjenner på det som har vært tungt, 2019 blir en velsignelse, Anette, yes, det gjør det. Jeg har lyst til å spørre dere, hva hadde det vært verdt for deg? Hva hadde det betydd for livet ditt hvis du kunne leve i frihet? Hvor mye hadde det vært verdt for deg hvis du kunne kjenne at du kunne leve i frihet? At du virkelig kunne leve det livet som du ønsker deg, og du kunne fått det som du ønsker deg. Hadde det betydd noe for deg? Hadde det vært viktig for deg? Akkurat nå er energien lave, sier Bjørg, ikke sant? Det er håp i vente, mener jeg. Vi er inne i en snuoperasjon nå. Og jeg tror at vi trenger å kjenne på at det er viktig for oss, det vi ønsker å gjøre, at det har en høy verdi. Når vi ønsker å gjøre noen ting, at det er viktig for oss, det å kjenne på ditt hvorfor, hva er det som er viktig for deg? Frihet betyr alt, sier Kari Mette. Yes. Det er noe jeg vil jobbe steinhardt for å oppnå, sier Anette. Ja, alt, sier Annelise. Veldig viktig, sier Kristin. Kjenn etter for din egen del nå. Er det viktig for deg?
og gjøre noe endring i livet ditt fra 2019. Hva betyr det for deg? Hva betyr det for deg i dag å kunne endre, virkelig kunne endre? Og det er en sånn, det kan høres ut som en pitch at jeg skal selge dere noe, og i dag skal jeg ikke selge dere noen ting, i dag er det bare 10% min, det er bare det å gi i dag. Så det kommer ingen pitch på slutten i dag er det bare kjærlighet. Alt er jo kjærlighet også i produkter og tjenester, men i dag skal jeg bare dele. Så leve i frihet hadde vært fantastisk i Bjørg. Det å leve i frihet er viktig. Overskudd til familien, det hadde betydd veldig mye, og det skjer i 2019, det gjør det. Jeg vil at du skal tune deg inn på din story, kjære deg. Jeg vil at du skal kjenne på det som du har opplevd nå. Hvis du kan lukke igjen øynene litt, hvis du har muligheten til det jeg skal dele. Det står 5 år i dag for meg, så er det en ekstremt spesiell dag i dag. Så jeg har lyst til at hvis du har muligheten, så vil jeg at du skal lukke igjen øynene nå. Og så vil jeg at du skal tillate deg selv et øyeblikk og kjenne på det som har vært vanskelig. Det å kjenne på det som har vært vanskelig. Tillate deg å kjenne at livet har vært tungt til tider, at det har vært utfordringer, at ja, du trodde kanskje at det skulle bli bra, og så ble det ikke likevel, og det har vært et tøft år for noen, eller du har fått utfordringer du ikke ventet deg, vi lever i forventning, og så skjer ikke det likevel. Så det å bare kjenne på de tøffe tingene litt, og tillate deg å bare kjenne på det. Fordi at vi har jula foran døra, og vi skal være takknemlige for alt vi får og alt vi har. Og da, for å oppleve lykke, så trenger vi av og til å kjenne på det som har vært tøft. Hva skjer hos deg når du kjenner på det som har vært tøft? Veldig gjerne del i kommentarfeltet om det er... Skjer det noe i kroppen din? Skjer det noe med tankene dine, følelsene dine, energien din? Nå hvis du sitter og kjenner på det som har vært vanskelig. Jeg gjør det her om dagen fordi her om dagen så skulle vi illustrere det at jeg kunne sende energi til dere, og veldig mange kjente at de ble varm og kald og prikking og ble heftig energi og alt det her. Så jeg vil nå at dere skulle kjenne på det tøffe, det tunge. Hva gjør det med deg akkurat nå? Hvis du kjenner på det som er vanskelig, blir du irritert, blir du sint, har du lyst til å gråte, eller bare... Er det vanskelig? Får du bare lyst til å gå og legge deg? Eller kjenner du at energien din blir mindre? Hva gjør det hos deg med hele deg når du kjenner på det som er vanskelig? Og jeg skal ikke la dere sitte i det, slapp av. Vi skal snu det her rundt. Men vi trenger å kjenne på det av og til for oss å kjenne det vi ikke skal ha, rett og slett for å se et mønster. Hjertehamre, sier Annette, Joyce i sorg, Bjørsi blir sliten av å tenke bakover, Annelise får vondt i brystet, Aileen har bare lyst til å skyve det bort, få det bort, Kristin leime, sliten, tårer, jeg lå bare til at det er tung i kroppen og tappes for krefter, sant, veldig godt du beskrevet, tror det blir trist i Laila, sant. Det å kjenne på det som har vært vanskelig, motløs, smerter øker og alt blir grått, sant. Det kan være som en tåke, og man bare orker ikke mer, og man får bare lyst til å ikke gjøre noen ting. Vondt å puste, sier Torun, sant? Ann-Kristin, depresjon, tristhet, redd for å ikke være takknemlig, sant? Det er tunge, tunge, tunge som vi ikke skal ha. Tungt i brystet, sier Annette. Jeg skal sende kjærlighet og healing til dere som vil ha. Jeg skal dele litt historie mens jeg gjør det. For alle de som ønsker å motta healing fra meg, vi skal gjøre en kort healing bare, kan skrive ja i kommentarfeltet for å bekrefte at dere ønsker å få en kort healing. For nøyaktig 5 år siden i dag, så... var jeg i Kirkenes, og jeg tok min cellegift nummer 6.
Det var ikke mulig å oppdrive fly, så jeg måtte ta hurtigruta hjem. I dårlig vær, og jeg har blir så sjøsyk av å være på hurtigruta. Og du kan tenke deg å ha den hardeste cellegiftkuren du kan ha, og så må du reise hjem 11 timer med hurtigruta. Den jula der i 2013, den var spesiell. Jeg var uten hår, jeg hadde tatt 6 harde cellegiftkurer, og hadde fått beskjed om at i verste fall hadde jeg et halvt år igjen å leve. Jeg fikk beskjed om at jeg hadde brystkreft med spredning til lungene, og det var ingenting de kunne gjøre. De opererte bort brystet, men med lungene kunne ikke de gjøre noen ting. Men hvis kreften skulle spre seg veldig mye, noe som de forventet, så kunne de pøse på med cellegift for å forlenge livet mitt. Det her, kjære deg, er 5 år siden i dag. 20. desember 2013. 4. september fikk jeg diagnosen uhelbredelig kreft. Med dødsdommen. Med papirer som ikke ga noe snev av optimisme i det hele tatt. Og flere av dere har kanskje mistet noen til kreften. Eller sitter med en diagnose selv, eller er pårørende i dag. Da vet dere litt grann hva jeg snakker om. Eller andre sykdommer. I dag så er det nøyaktig 5 år siden jeg hadde min siste cellegift. Jeg har vært kreftfri i 5 år. I 5 år, kjære deg, med diagnosen uhelbredelig kreft. Og vet du hva? Jeg tror ikke det er tilfeldig. Jeg tror neppe det er tilfeldig at jeg sitter her i dag og inspirerer dere til å leve det gode liv. Jeg har ingen frykt for at kreften skal komme tilbake. Jeg har funnet min vei. Og jeg ønsker for deg at du skal finne din vei i dette livet. Til det gode liv. Til et amazing liv. Det kommer utfordringer til alle, og jeg har nå lyst å bruke min kraft til å sende healing til deg som vil motta. Så hvis du er nylig kommet inn, så kan du bare skrive ja i kommentarfeltet, så tar jeg deg med i healingen. Så dere kan bare sette dere godt til rette. Vi skal ta en kort session, så skal vi snakke videre. Men vi skal gjøre en kort healing for å jobbe med energien, for å se om vi kan transformere det vonde som du har opplevd til noe bra i dag. Så vi tar med, jeg ser kommentarene, alle dere som har skrevet ja i kommentarfeltet. Jeg bare scroller så jeg ser alle navnene på dere. Så hvis du vil ha healing og ikke har skrevet ja i kommentarfeltet, så skriv ja i kommentarfeltet. Så tar jeg deg også med i healingen nå. Ok. Så, da lukker vi bare øynene. Og i og med at vi er i kjærlighet nå, dette er bare en deling, dette er bare en fokus på det gode liv, så vi skal gå rett på hjertet. Så du kan bare ta noen dype åndedrag. Og så kan du bare kjenne at roen senker seg hos deg. Og det spiller ingen rolle hva du tror på, eller hva det måtte være. Alt du trenger å gjøre er å bare si ja takk. Si ja. Så vil du få det du skal ha akkurat nå. Jeg ønsker for deg at det skal skje noen ting i de her dagene hvor vi gjerne har mer tid til å fokusere og til å reflektere, til å slappe av og være i kjærligheten også til oss selv. Så jeg tar kontakt med hjertet. Så vi skal gjøre en frekvenssession, kaller jeg det for, med hjertet. Hvor vi skal jobbe med frekvensen i hjertet ditt. Og
åpne mer opp sånn at du kan motta det som er godt for deg. Så bare fortsett å ta dype åndedrag. Og så jobber jeg nå med frekvensene i hjertet ditt. Jeg vil at du skal vite at du er et fantastisk menneske. Jeg vil at du skal vite at du har alle mulighetene. Jeg vil at du skal vite at alle mulighetene er foran deg. Og jeg vil hjelpe deg nå til å gi slipp på det du ikke lenger har bruk for. Så det du kan gjøre er bare å, når du puster inn, så puster du inn healinga som kommer til deg. Og når du puster ut, så gir du slipp på det du ikke lenger har bruk for. Bare det rolige, dype åndedrag. Så jeg lar det jobbe litt i hjertet ditt. Og så vil jeg flytte meg til nakken, fordi jeg får beskjed om det. Så jeg flytter meg til nakken din og stiller inn og jobber med frekvensen der. Og noen kan kjenne at det blir veldig, veldig tungt. Noen kan kjenne at det er en energi som legger seg. Noen kan kjenne på motstand, utfordring, at det er vanskelig, man er sliten, kanskje kommer smerten kraftigere nå faktisk. Det blir av og til verre før det blir bedre. Men det jobbes godt nå i nakken din. Og du skal bare ta imot. Og du skal vite at du er kommet hit på denne jorda av en grunn. Det er en grunn til at du er her akkurat nå. Og det er en grunn til at du lytter til det her akkurat nå. Kan vi kjenne at det løsner? Kan kjenne at det løsner, og at du begynner å åpne mer opp og ta imot det som er der for deg. Det er gode energier som strømmer til deg. Vi går tilbake til hjertet, så skal vi jobbe der et lite minutt før vi avslutter. Så du skal bare fokusere på å bare være. Og bare være til stede i denne healinga. Være helt 100% til stede. Og kjenne at det legges en god energi i hjertet ditt. Og du gir slipp på det du ikke lenger har bruk for. Og kjenne, så avslutter vi med 3 dype åndedrag. Hvor du puster dypt inn. Og puster ut. Energien letter. Puste inn. Og puste ut. Og siste gang, puste inn. Og puste ut. Og da sender vi en takk til de som var til stede på denne healinga, de som assisterte. Og håper at det kommer frem til dere og gjør dere godt. Du kan veldig gjerne dele litt i kommentarfeltet hvis du ønsker det. Så skal vi gå videre her. Når dere bare kommer.
komme litt tilbake. Hun bjeffer, sier Mona. Ja, det er ganske vanlig når jeg jobber. Nå. Det som var nå er for å erstatte noe av det dere ikke har bruk for. Det var ingen hel frekvensendring, men en kraftig healing, kan vi si, som jobber med å erstatte det som dere ikke har bruk for. Vær så god til alle sammen. Vi skal finne frem støvelen, rett fra det tunge til kjærligheten og healinga. Vær så god, alle sammen. Jeg ser masse hyggelige kommentarer. Tusen takk. Du kan si det her var en light-versjon i litt kort øyeblikk, bare for å gi en god energi og en fin flyt og en healing inn i jula. Og så skal jeg bli litt brutal og spørre deg. Hvis du skal gjøre noen endringer, så trenger du å gjøre noe annerledes, ikke sant? Det nytter ikke bare å få healing, det er jo fantastisk. Vær så god, jeg ser alle kommentarer, jeg bare ser dem her nå. Det tar så veldig lang tid hvis jeg kommenterer alle, så vi skal ikke gjøre det. Men jeg sier bare tusen hjertelig, jeg ser alle kommentarene her nå. Hvis du skal gjøre noen endringer, så kan det ofte være vanskelig. Og da er det sånn at vi kommer med unnskyldninger for hvorfor vi ikke skal gjøre endringer. Gratulerer med dagen, Janne. Så fantastisk at du feirer. Åsa også som feirer 5 dag. Herlig. Hva er unnskyldningen vår når vi egentlig kjenner at vi skal gjøre endringer, sant? Hva er din unnskyldning? Er det fordi at det ikke passer? Er det fordi det er vanskelig? Er det fordi du er sliten? Er det fordi du ikke har tid? Og som Arvid sier, fikk se hva som holder meg tilbake lettere nå. Fantastisk, sant? For det er jo litt av poenget. Hun våkner opp, smiler og lagrer gjest. Dyrene merker det veldig, veldig godt når vi jobber. Snu gamle vaner og mønster, sant? Din unnskyldning, jeg vil si det veldig enkelt. Det finnes ingen unnskyldning som er god nok, er det vel? Er det noen som har en unnskyldning som er god nok for å ikke ta action i livet sitt? Og så har korsryggen koket, det har satt i gang en prosess hos deg, så bare la det jobbe på, bare ta imot. Det har også litt med frekvenser, for jeg jobber i korsryggen og vi endrer frekvenser. Så det er fantastisk, veldig, veldig bra. Unnskyldninger. Dere har kanskje ikke så veldig lyst til å gå inn på unnskyldninger rett etter en healing. Men det er ikke tilfeldig at jeg gjør det, fordi nå fikk vi kjent på en god følelse. Hvor mange av dere ønsker mer av den gode følelsen som en healing gir? Kan vi gi en liten tommel opp, eller et hjerte, eller et ja, eller HF? Hvor mange av dere ønsker mer av det som, altså, ikke en healing, men det resultatene som kommer etterpå, sant? Den gode følelsen, den energien, brenner leggene sin bodil, yes, så bra. Det jobbes og jobbes og jobbes, det er kjempebra. Mona sier, tør ikke da usikker på inntekter fremover? Yes, i det vi er usikre, så får vi usikkerhet tilbake. Så de unnskyldningene vi har, de er ikke gode nok, eller hva? Så spørsmålet er du villig til å gjøre noen ting? Er du villig til å gjøre noen ting for å oppnå noen ting? Hvor mange her er villige til å gjøre noen ting for å oppnå noen ting? Eller er det sånn at vi sitter og venter på at ting bare skal bli fiksa? Altså, den lille healingen vi gjorde her, det er jo bare en bitte, bitte liten brøkdel. En bitte, bitte liten brøkdel av noe som vi trenger. Vi trenger også å ta action, vi trenger å røyse oss opp og si at vet du hva, det her skal jeg gjøre. Og legge bort unnskyldningen vår, sant? Jobb med saken, ingen unnskyldning, sier Liv Kristine. Fantastisk, yes! Ingen unnskyldning, bare stå på. Det finnes ingen unnskyldning som er god nok. Og når vi ser det, når vi innser det, så kan vi stille oss selv spørsmålet, er jeg villig til å gjøre noe? Hvor mange her er villig til å gjøre noe for å oppnå noen ting? Hvor mange her er villig til å gjøre noe? Del gjerne et lite i kommentarfeltet hvis du er villig til å gjøre noe for å oppnå noen ting.
Fordi hvis vi ikke er villige til å gjøre noen ting, da hjelper det ikke. Og det høres kanskje teit ut, selvfølgelig trenger vi å være villige til å gjøre noen ting. Men det virker som at en del mennesker bare sitter og venter på at ting skal skje. Sitter og venter på at kanskje noen andre skal komme og redde seg, eller at sykehuset skal fikse oss, eller noen andre skal komme med penger eller kjærlighet, og skal bare stå der rett foran oss. Sorry, det er ikke sånn det funker. Du er nødt til å være villig til å gjøre noen ting. Og slutt å si det nå, fordi jeg ønsker å inspirere dere til å også gjøre noen ting i romjula. Her er mange som er villige, ikke sant? Fantastisk. Bente, Kari, Mette, Trude, Ildre, herlig, Anette, Arne, yes, Monika, Annelise. Masse, masse folk som er villige til å gjøre noen ting. For det er så viktig å si det at yes, jeg er villig til å gjøre noen ting. For at hvis ikke så får du ikke noe annet, hvis ikke du er villig til å gjøre noen ting. Så jeg har lyst til å spørre deg da, hvis du er villig til å gjøre noen ting, hvis du ser på det du vet du trenger å gjøre, fordi jeg tror at dere vet hva dere trenger å gjøre. Nina sier, klart å løpe i rett retning, hva som helst, men hvor er rett retning? Du trenger et frekvensskifte, Nina, kan jeg bare si. Du skal snakke litt mer om det etterpå. Fordi at vi blir i sånn bomull og tåke og masse, masse veier når vi ikke vet helt hvor vi skal gå. Er det vanskelig å gjøre det som du trenger å gjøre? Hvor mange synes det er vanskelig? HF til alle de som synes det er vanskelig å gjøre det som man må gjøre, som du ser at du trenger å gjøre. Er det vanskelig å gjøre det? Synes du det er vanskelig å utføre det du trenger å utføre for å få til noe nytt? Er det vanskelig for deg å utføre det? Fordi en del ting er vanskelig, det er sånn, det er tøft å gjøre det, vi har gjort de samme tingene i mange år kanskje. Og det er ofte vanskelig, spesielt hvis vi skal få fantastiske ting og nye, gode, herlige resultater, så er det vanskelig å utføre. Det her er mange som skriver HF, ikke sant, og ja, at det er vanskelig. Ja, det er sånn det er. Men er det umulig? Er det umulig å gjøre det? Er det umulig å gjøre det som du trenger å gjøre? Er det umulig, ja eller nei? Er det umulig å gjøre det? Det som er vanskelig, er det umulig? Er det umulig å gjøre? Er det sånn at ikke du har sjans i det hele tatt til å gjøre det? Nei, det er jo ikke sånn, ikke sant? Astrid sier, en sa til meg at det er utrolig lett når vi bare starter. Det er det, om vi føler motstand eller hva det er. Men å si at, vet du hva, det er ikke umulig. Nei, det er ikke umulig. Ingenting er umulig. Hallo, jeg sitter her i dag og har vært kreftfri i 5 år med diagnosen uhelbredelig kreft. Jeg tror alt er mulig å gjøre. Ja, det kan være vanskelig, men det slettes ikke umulig. Og det neste du trenger å gå inn på da, er også å si, hva er løsningen for meg? Sant? Birgitte sier, jeg er utsett og utsett, men det er mulig. Så det er bare å få ræva i gir. Helt enig, det er bare å få ræva i gir. Man må bare bestemme seg. Ingenting er umulig. Og når du finner ut at ingenting er umulig, fantastisk at det er så herlig energi i kommentarfeltet. I love it. For en amazing gjeng dere. Masse kjærlighet, hjerte. Kan vi ta sånn her hjertevirvel for alle dere? Trykk, hvis alle bare trykker hjertet nå. Så den er til dere. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk, fantastisk for den energi vi har. Torsdag kveld 20. desember, jeg feirer, og mange feirer, og det er fantastisk. Herlig, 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 nydelig, I love it. Åh, herlig å se alle de av hjertene. Fordi kjære deg, fantastiske, unike, amazing menneske, du har kjent på smerte, ja. Og du har kjent på kjærlighet, ja. Healing, ja. Kall det hva du vil. En smak av en frekvensskifte. Og du vet at ja, det kan være vanskelig, men det slettes ikke umulig. Og det du trenger å si til deg selv da, hva er løsningen for meg? Still deg selv spørsmål, og det er det jeg har lyst til at du skal bruke notatboka til i romhjula. Når du har tid til over, så du kjenner at yes, nå kan jeg reflektere litt over livet.
Og spørre deg selv, wow, glad, sier Astia. Kjenner ikke dere også på den lykkefølelsen? Hvor mange kjenner på en lykkefølelse? Jeg kjenner nå at, vet du hva? Wow, det er fantastisk, det er mulig. Du kan gjøre det utroligste. Er det ikke sånn det er? Det er umulig, ta bare litt lengre tid, sier Trude. Yes! Ikke sant? Det er bare herlig, herlig, herlig. Nydelig. Åh, Kirsten, så herlig å lese din kommentar. Kirsten Jonsen, nydelig med hjerteflimmer. Åh, det bare stopper. Herlig. Fantastisk. Det er kjærlighet til lykke. Fordi, bruk litt tid i romhjula. Vil dere være så snill å gjøre det? Og spørre deg selv, hva er løsningen for meg? Hva er løsningen for meg? Sant? Hva er løsningen for meg? Og spørre deg selv, hva løsningen er det? For deg. Og når du har funnet ut løsninger for deg, når du har funnet ut løsninger for deg, åh, det er fantastisk glede og lykke. Nå er det ikke det, kan dere kjenne på det? Hvem kan kjenne på det? Fordi når du har funnet løsninger for deg, så kan du stille deg selv spørsmål. Jeg håper at dere noterer ned nå. Gjør dere det? At dere noterer ned litt grann og kan bruke det her i romhjula når dere har tid til å reflektere. For jeg kjente sånn her, åh, jeg er bare nødt til å gå live nå før jeg logger av i 14 dager. Og så må jeg dele noen tips og triks og gi litt healing og kjærlighet til alle de fantastiske menneskene som bruker å være på liven min. Og alle de nye som er kommet inn, sant? Det er bare fantastisk. Jeg digger den her energien som vi har. Så når du gjør det, fantastisk. Så er spørsmålet da, som du kan stille deg selv, det blir spennende å se hva vi skal få til 2019. Jeg gleder meg så ufattelig mye. Jeg håper selvfølgelig at jeg ser flere av dere på mitt garn. Det er herlig, herlig, herlig. Hvordan kommer dit du ønsker? Det er det neste du trenger å reflektere over. Når du sitter i romhjula med notatboka ditt, og du har funnet ut at okay, det kan være vanskelig, men det er ikke umulig. Og at du sier at hva er løsningen for deg? Og så kan du spørre deg selv, hvordan kommer jeg dit jeg ønsker? Sant? Du har funnet en løsning, kanskje at du skal reise et sted, kanskje du skal studere, kanskje du skal lese mer, se noen videoer, ta et kurs, snakke med noen, få hjelp av noen, ikke sant? Hva som enn du trenger. Sant? Du trenger å finne ut på hvilken måte kan du gjøre det her, hva er løsningen for deg? Og så spør du deg selv, hvordan kan jeg komme dit jeg ønsker, sant? For at jeg skal gjøre de her greiene som jeg trenger å gjøre. Hvordan kan jeg klare å komme dit jeg ønsker? Astrid sier, det her er en enorm førjulsgave. Takk for at du samler oss. Tusen, tusen takk, Astrid, for den fine kommentaren. Og tusen takk alle sammen som skriver kommentarer. Det er så herlig, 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 nydelig, vakkert. Så hvordan kan du komme dit du ønsker, kjære deg? For det første så trenger du å bestemme deg. Altså glem den her 2019 skal bli det mest amazing året. Nei, det her handler om noe annet. Men samtidig, er ikke det sånn at vet du hva, at alt venter på deg. Alt står og venter på deg. Så det du trenger å gjøre er å bestemme deg. Og bestemme deg for at fremover nå, at jula skal bli fantastisk for deg. At romjula skal bli amazing. At januar 2019, at hele 2019 skal bli fantastisk amazing. Hvem skal ha et amazing tid fremover nå? Hvem av dere her skal ha en amazing tid? Ha kjenne på lykkefølelsen og bare bestemme dere nå. Jeg skal bare sende litt ekstra kraftig energi til dere og bare pøse på nå. Så det er bare å ta imot lykkeenergi og kjenne at du får guts og styrke. Jeg sender energi nå så dere får litt ekstra healing og ekstra kraft nå. Guts og lykke og energi. Egen kjærlighet. Kjenn at du er fantastisk og at du kan, uansett hva du har vært utsatt for, uansett hva du har opplevd før, så nå pøser på for de som trengte litt ekstra healing og trenger litt ekstra jobbing her nå, så kan dere kjenne at jeg sender energien til dere. Jeg vet, det høres nesten ut som en predikant, men skit i det, det er ikke så nøye. Vi jobber på et veldig, veldig høyt nivå nå, kjære dere, og vet du hva? Alt det du har opplevd tidligere, det er bare å gi slipp på det. Du trenger det ikke mer. For vet du hva? Verden venter på deg. Livet venter på deg. Og Inger-Lise skriver det her magisk, og jeg blir så lykkelig hvis mange flere kan skrive det. Det er min tur nå. Det er min tur nå. Og hvis dere kan skrive det i kommentarfeltet, det
det er min tur nå, så tar du også et valg. Du bestemmer deg. Skriv at det er din tur. Energien treffer fantastisk. Herlig, herlig, herlig. Jorda er på vei inn i en ny frekvens, og det er utrolig spennende fremover, sier Trude. Yes, det er det. Det er derfor jeg sitter her nå på torsdagskvelden og egentlig holder på å flytte opp til Midtgarden, men jeg vil gi dere en, kall det en førjulsgave, som Astrid sier det. Eller nå, akkurat nå. Min tur nå, sant? Nå og nå og nå og nå og nå. Her er fantastisk. Inger Lise, Trude, Birgitte, Astrid, Annette, Anne Lotte, Monica, Ann-Kristin, Laila. Herlig, herlig, herlig. Nydelig. Jeg håper at når dere etterpå, så håper jeg at når denne liven er ferdig, så håper jeg at så mange som mulig kan dele den videre, sånn at den her, fordi at healinga og kraften og alt det her når til alle som hører på. De trenger ikke å være med på direkten. Så jeg håper at kjempemange kan dele den etterpå, eller dele den nå hvis dere ønsker det. Fordi at den kan nå frem til så mange nå, i førjulstida, i jula, i romjula, nyttår, og at folk kan virkelig få kjenne på at det er din tur nå. Fantastisk, så mange som skriver det. Herlig, nydelig, for en energi. I love it, I love it, I love it, I love it. Og jeg pøser på med lykkeenergi, med kraftenergi, med energi på det høyeste plan fra rene sjeler. Herlig, herlig, herlig. En ny verden, en ny god verden skapes, sier Nina. Jeg er helt enig. Vi skaper sammen en ny verden. Jeg skal dele med dere noe veldig spesielt på slutten her, som har med fred å gjøre. Så jeg skal notere det, så jeg husker det her. Fordi det var en viktig informasjon som kom til meg i dag. Så nydelig. Så du har bestemt deg. Fantastisk, herlig. High five til alle sammen, og hjerte, hjerte til alle som har bestemt seg. Så vil jeg si til deg, hvis du kjenner at det blir tøft nå, hvis du kjenner etterpå at det kommer tanker, og det blir vanskelig, og alt det her, du får noe motstand, og du blir vist et gammelt mønster, gammel story, og alt det her, så vil jeg si til deg, ikke gi deg. Ikke gi deg. Ingrid Lene sier, du er jo i bibelbeltet, men med en helt annen energi du gir enn man får på et vekkelsesmøte. Ja, det er jo sånn som man bruker å si. Det her er det nærmeste man kommer livets ord uten å være det. Nei, men det er fantastisk. Jeg jobber på et høyt nivå nå, og det er bare sånn jeg gjør. Og det er en gave jeg har fått, og den trenger jeg å bruke og gi den videre. Så når du møter motstand, hvis du møter noe, ikke gi opp, ikke gi opp, ikke legg deg ned, ikke gå inn i de gamle energiene, vær så snill, ikke gi deg. Og jeg er bare nødt til å snakke litt om det med frekvenser, det er vel spennende, eller hva? Fordi jeg vil si at alle mennesker, for å oppnå det livet som du ønsker deg, hvis du synes det har vært vanskelig, hvis du har hatt det tøft, hvis du har motstand, og ikke har overflod på kjærlighet, helse, jobb eller økonomi, så mener jeg at det smarteste du kan gjøre er å endre frekvensen din. Og for de av dere som har fulgt meg lenge, så vet dere det at jeg jobber veldig mye med manifestering, jeg jobber veldig mye med å få folk til å ta action, jobber veldig mye med energier, jobber veldig mye med det å gå fra gammel story til ny story, med ritualer, rutiner, repetisjon, struktur, you name it, whatever it takes, decide, commit, succeed, Maier-metoden, SAM, det spirituelle, action-manifestering. Oh my lord, jeg har hatt mye på tapetet, og jeg har gitt alt jeg kunne til alle jeg har møtt. Men vet dere hva? Jeg må si det nå. At jeg jobber i et annet felt nå. Og nå åpner det seg opp. Jeg skal ikke gå inn i en frekvenssession, men det åpner seg opp her. Noen av dere vil kunne kjenne det. Og det er sånn at jeg mener at den måten, den smarteste måten å jobbe på nå, der jeg er nå, det er at du endrer frekvensen din. For når du endrer frekvensen din, kjære deg, da vil alt løse seg. Absolutt alt vil løse seg. Du vil
få de tingene du ønsker deg, du vil få den friheten, du vil leve uten tid, du vil få en større mening, du trenger ikke, og jeg føler ikke at jeg trenger en livsoppgave en gang lenger, jeg trenger ikke en visjon, jeg bare lever, jeg har ikke en dagsplan en gang, men jeg har den råeste strukturen, og jeg rekker mer enn noensinne. En dag er som fire dager, det er så fantastisk, så det, jeg vil bare at alle mennesker som trenger en endring for å leve det gode liv, at de skal jobbe for å endre frekvensen sin, for det er bare helt ufattelig. Det finnes ikke noe for meg som er større enn det. Det er helt utrolig, det er vanskelig å forklare. Endelig hjemme, sier Aina, og gleder meg til denne sendingen. Yes, mye snudd hos meg, og fantastisk, du er jo akkurat i tide selvfølgelig, fordi det er store, store endringer nå, virkelig enorme endringer på gang. Så vi bare står foran et amazing år, og faktisk en amazing jul og romjul, hvor mennesker som før ikke har likt jula eller har det vanskelig, de vil faktisk få det godt nå, så det endrer seg veldig, veldig kraftig. Så det her er en ny måte å gjøre det på, så det er en ny måte å endre livet sitt på. Og da kan mange spørre seg, virker det? Er det sånn at det virker å endre frekvensen sin? Jeg er ikke i tvil. Jeg har møtt så mange mennesker den siste måneden, at så mange mennesker har faktisk endret livet sitt, at det jeg kunne skrevet i boka allerede på. Jeg kjenner jeg blir så rørt, fordi at det er så sterke opplevelser. Det er så ufattelig sterke opplevelser å få lov å hjelpe så mange mennesker med å virkelig endre livet sitt i det nivået her, og mennesker som har vært avslått i mange år, som har vært i sorg i mange år, vært deprimert eller hatt smerter, eller det er så utrolig masse, det er så utrolig mange skjebner som virkelig trenger å endre livet sitt, og det her bare funker. Og det er en sånn, jeg kan ikke si noe annet enn at det funker. Det bare virker, uansett hvem jeg møter, uansett hvem jeg jobber med. Om jeg jobber en til en, eller i gruppe, eller på nett, eller til sted, altså folk skal ha forskjellige ting, men det bare funker. Ja, det virker, og vet du hva? Jeg kan ikke bevise det nå heller, fordi at for det første så har ikke jeg begynt å be om referanser på det. Og for det andre så er det også veldig, veldig kraftige historier som jeg tror at veldig mange av dem vil ikke stå frem heller med de endringene som har skjedd hos dem. De vil i hvert fall være anonym. Så det bare virker, det bare er. Og for meg er det ikke så farlig hvem som tror på det og ikke tror på det. Jeg går bare min vei, og jeg vil for deg også at du bare skal gå din vei. Og så gjør du det som passer deg. Men den eneste anbefalingen jeg kan komme med er å endre frekvensen din. Og det må oppleves, det er sånn det er. Fordi at det er så utrolig vanskelig å forklare det. Våger mest ikke røre maskinen, sier Arvid, og dette bare ut. Det her, jeg skal forklare litt grann. Katrine spør om hvordan endrer frekvens, og det sier litt med energiendring. Jeg skal forklare forskjellen på det. Forskjellen på det å jobbe med energiene sine som jeg gjorde nå når jeg gjorde healing, og frekvensendring. Fordi for meg så er det en veldig, veldig stor forskjell. Ja, det kan hende noen dette ut nå fordi at jeg er påkoblet, så den informasjonen jeg kommer med nå er fra de rene kildene, og jeg skal også be om å bli koblet på ekstra, sånn at jeg får den informasjonen vi skal ha. Hvis du skulle dette ut nå, så er det bare fordi at energien er så kraftig, så da må du bare komme inn igjen på nytt, eller se det i opptak, men jeg kan ikke gjøre noe med det. Det går ikke an å stoppe det, kan du si. Du kan gjerne lukke igjen øynene og så falle litt til ro mens jeg jobber nå. Så skal jeg bare tune meg inn egentlig. Sånn at vi kan jobbe litt i denne. I ask to be connected to the pure source.
and to receive any information that is important at this moment. And also to help changing the frequencies in this group. Jeg skal hadde ikke tenkt å gjøre en frekvenssession, men jeg skal gjøre en veldig, veldig kort frekvenssession, får jeg beskjed om. Så de som vil være med, du trenger ikke å si noen ting, du bare lukker igjen øynene, og så du bare til stede. Fordi at vi skal opp på et høyere nivå, jeg skal forklare det etterpå. Fordi at det er en del mennesker som skal klargjøres her inne for det nye. Så jeg skal bare bruke et par minutter på å gjøre det, sånn at flere mennesker kan få lov til å bli klargjort i det nye som vi går inn i nå. Det er bare å sitte og ta imot. Det er ingenting du trenger å gjøre. Det er ingenting du trenger å tenke på. Bare være til stede. Det kan hende at noen kjenner en smerte nå, og det er ikke farlig. Det blir av og til en smerte når man jobber, og en tunghet. Det er ikke noe farlig, og der løsner vi på den. Thank you. Fantastisk. Da skal vi bare komme tilbake hit. Jeg gjorde bare en veldig, veldig kort session for at for det første for å gi en liten smakebit, sånn at flere kan kjenne forskjellen på det en ren healing gjør og det en frekvensjobbing gjør. Jeg skal si litt av denne forskjellen på det med energi og frekvensskifte. Energier, du kan si når man gjør healing av forskjellige typer måter, alternativ behandling på forskjellige måter, så er det for meg nå i et lavere nivå. Og det kommer fra meg som er også en healer, og har vært det lenge og har benyttet meg av veldig mye alternativ behandling. Og det betyr ikke at vi ikke skal bruke alternativ behandling, det betyr ikke at healing ikke fungerer. Det betyr bare at det finnes noe som er større, det finnes noe som er høyere, og det er informasjonsnivået. Jeg pleide i mange år å si alt er energi, og så møtte jeg en som sa alt er informasjon. Og det har jeg funnet ut nå, at nå synkes det sammen, det som er energi og informasjon. Og det jeg går opp i nå når jeg jobber, er informasjonsnivået. Vær så god til alle sammen som mottok. Vi jobber på et høyere nivå som gjør at du endrer livet ditt uten å anstrenge deg så mye, fordi at du kan komme i en detox-periode, men du vil i etterkant bare leve det livet som du er ment å leve. Så hvordan får man hvordan endrer man frekvensen, er det en del som spør. Og da vil jeg bare dele med dere at det endres. Noen få mennesker får det av en sånn livesending. Noen kan, da kan man få lov å være den tiende healer, sånn at det skrus helt rundt. Eller veldig mange mennesker trenger å være i en gruppe, fordi at gruppeenergien er veldig sterk, og vi er for så vidt en gruppeenergi nå, men jeg har ikke kontroll på hvem som er her og ikke er her, så jeg får ikke jobba med hver enkelt en på den måten, men jeg får jobba litt med frekvensene det får jeg. Jeg kommer an på hvor man er her i lufta. Noen mennesker trenger en-til-en jobbing, spesielt hvis det har vært veldig, veldig tøft, så kan man ha nytte av en en-til-en-jobbing når det gjelder med å endre frekvensene.
Man kan også, skal ikke si så mye om det, men man kan også, tusen takk for all kjærlighet og hjerte og kommentarer og alt. Man kan også komme på mitt garn fra januar, holde på å organisere det ferdig med kalender og sånne ting. Så jeg kommer til å sende det ut nå, så dere vil få det hvis dere er på min messengerliste eller e-postliste, eller følger litt med på Facebooken her, eller kommer til å legge noen annonser også, så kan dere komme til mitt garn for de som ønsker det, å sjekke inn der og få en frekvensendring. Så mange muligheter. Så 2019 er et år for store endringer på mange felt, så la oss fjerne oss litt fra enkeltmennesket. Det er sånn at vi skal jobbe med fred. Hvor mange av dere er, hva skal jeg si, interessert i det? Det å være med å endre verden. Jeg er bare interessert i å høre hvor mange er det som er på, eller som ser i opptakssendere. Hvor mange er interessert i å være med å endre verden og jobbe for fred? Og det å jobbe og virkelig endre verden på en god måte. Fordi at 2019 er et år for de store endringene på mange felt. Og vi skal snakke bitte litt om fred. Og her er flere som opplever forskjellige jobbing i forhold til det vi har gjort i dag. Tusen takk for at dere deler, det er veldig, veldig bra. Oppe i energinivået så har jeg sett at alle religionene er samlet. Og det var ufattelig spennende å få lov å se. Og vi vet jo det, og det ble så logisk når jeg så det. Jeg så religiøse ledere, jeg så så mye utrolig. Og det jeg så, at alle religionene levde side om side. Og alle religionene hjalp hverandre, og det vil jo si seg selv at en del av det som skaper mye krig er religion. Så 2019 skal være det året, yes, jeg er helt enig. Og vi har sagt at vi har jobbet med der på mine kurs og sånn, at vi skal være kjærlighetskrigere. Og det betyr at vi skal krige for fred, og det vil si at vi skal ta action for fred, og vi skal jobbe sammen for fred, endre verden og jobbe sammen. Og det med kriger, hvorfor har vi sagt kjærlighetskriger? Jo, det er fordi at vi kan ikke bare sitte og hømme, vi kan ikke bare sitte og meditere og sende kjærlighet. Vi trenger også å få revet våre opp og jobbe for fred. Så det er agendaen for 2019. Det blir et amazing stort år, hvor jeg tror at vi vil se enorme endringer på det som har med fred å gjøre. Og da vet vi jo det, at hvor starter freden, kjære deg? Hvor starter freden, kjære dere? Hvor, hvis vi skal ha fred på jorda, heal the world, hvor starter den freden? Hvor starter freden som vi ønsker så sårt, alle mennesker? Den starter, yes, selvfølgelig med oss selv. Med å skape fred inni oss selv. Som mange skriver nå, fantastisk, den starter inni oss selv. Og det jeg opplever er at jeg kan være to plasser på samme tid. Jeg kan være til stede her på jorda, og jeg kan være oppe i informasjonsnivået. Det som Masajadi kaller at vi er 99% sjel og 1% menneske. Kropp, det føler jeg virkelig. Så jeg driver og reiser frem og tilbake, men jeg er samtidig godt plantet med beina på moder jord, og jobber også med frø, som jo kommer fra moder jord, det der det starter. Så det er fantastisk, så det blir et nydelig år. Og sånn her kan du forberede deg, kjære deg, ved å være til stede. Når du er til stede i livet ditt, i deg selv, i alt. Sov godt, kjære Synøve. Det er veldig viktig at dere hviler nå etter de her sesjonene.
Vær til stede, kjære dere. Jobb med å være til stede i livet ditt. I kjærligheten til deg selv, i kjærligheten til dem du er glad i jula, når du kanskje skal på besøk til tante, et eller annet som kanskje bruker å være litt bitter og gretten, så send hun bare kjærlighet, så blir det så bra. Så jobb med å være til stede for deg selv i romjula, og bestem deg også for at i 2019 så skal du ta action. Jeg pleier alltid å ha en kickstart i begynnelsen av januar. Jeg skal komme tilbake til den og bare dele informasjonen her, men det blir vel rundt 3. eller 4. januar. Jeg pleier å ha en skikkelig kickstart som man kan melde seg på. Men skal legge informasjonen her til den senere. Så bestem deg for å ta action og bestem deg for å rydde i det du trenger å rydde i. Og endre frekvensen din. Bestem deg for å endre frekvensen din. Få informasjon om det du trenger å gjøre. Og med det så ønsker jeg alle sammen lykke til med resten av året. Jeg ønsker dere en riktig, riktig god jul. Og jeg vil si tusen, tusen takk for det her året sammen med alle dere. Og takk til alle dere som har vært med veldig, veldig lenge i hele året eller del av året. Og tusen hjertelig til alle dere som er kommet inn, som kanskje ser en live med meg for første gang. Tusen takk for alle kommentarer, alle hjerter og tomler, alle inspirasjon og delinger til andre mennesker. Og håper at så mange som mulig vil hjelpe meg ved å dele denne liven videre, sånn at flere kan få lov å få denne inspirasjonen og gløden og det vi sammen har gjort i 2018, sånn at 2019 kan bli et bedre år for alle sammen. Så sett veldig, veldig stor pris på hvis du vil dele denne liven videre, og skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har delt, så er det fantastisk. Tusen, tusen takk alle sammen. Jeg ser kommentarene her. Tusen, tusen hjertelig alle sammen. Annelise, Kari, Elfrid, Rune, Kristin, Trude, Astrid, Laila, Ann-Kristin, Anne-Merete, Aina, Inger, Inger-Helene, Trude, Elisabeth, Annelise, Ildri, Åsa, Gito, Bodil, Kirsten, Anette, Berit, tusen takk. Jeg kommer til å logge av i 14 dager nå. Så hvis dere ser meg, så er det bare på en annonse eller i et eller annet automatisk opplegg. Jeg logger av for i år, og vi ses igjen i 2019. Tusen, tusen takk alle sammen. Vi ses igjen i 2019.